Tusen takk for invitasjonen, og gratulerer med dagen. Dette er flott. De har kalt det for en vernissage. Jeg må innrømme det at når jeg leste vernissage, så tenkte jeg at jeg er nødt for å google før jeg kommer hit. For jeg må innrømme at jeg er faktisk ikke så inne i det, som veldig mange andre kanskje er. Og så innbiller jeg meg kanskje at jeg er en sånn gjennomsnittlig representant for ord og uttrykk som brukes innenfor kunstverdenen. Men det var altså ikke verre enn at ordet kommer ifra fransk og betyr å vernissere, nemlig ha en liten presentasjon i forkant av en premiere. Og da, når du leser, går litt i dybden på historien, hva man gjorde i Paris, som de aller fleste av oss opplever som kunstbyen fremfor veldig mange andre byer, og ser for oss de lokale malerne der, som skulle ha en kunstutstilling dagen derpå, inviterte toppolitikere og andre som hadde litt penger i lommen, antageligvis, inn i et mørkt rom eller et hjørne av en pub, og viste fram kanskje ett eller to av sine kunstverk for å presentere det. Det er det det kommer egentlig fra, altså en form for førpresentasjon. I dag så brukes uttrykket som premiere. Vi åpner liksom i dag med en sånn type utstilling, og det bruker det ordet. Jeg var så heldig at jeg fikk lov til å være her i går kveld og se litt på bildene. Og som jeg sa til de som var her da, jeg har som sagt ingen kunstnerbakgrunn, men jeg har to øyne som observerer og ser, og det dannes enkelte ting opp i hodet mitt. Og det er bilder som fanger umiddelbart, og bilder du må stå faktisk og se på mye, mye mer før du liksom får noe ut av det. Det er ikke et bilde her jeg har gått forbi som ikke gir meg noen form for assosiasjoner. Et av de bildene som virkelig ga meg en stor assosiasjon, det er det bildet som står til venstre for meg her. Det er denne jente sammen med en stor hest. Det forteller meg som person at barn og barns naivitet skal vi hegne godt om. De har ingen frykt. Barn har ingen frykt. Det er ikke medfødt å komme med frykt. Det er vi voksne som skaper frykten for barna. Så hvis et barn får lov til å leve uten at vi voksne påvirker dem i fryktsted, så er den store hesten der. Det er jo ingen stor greie for en liten jente. Bryr seg ikke om størrelsen. Og den flotte, kraftige manken på hesten, som er 100 ganger større enn jentas manke, bryr seg ingenting om. Bare se på mitt. Ja, det er jo like flott som ditt. Og den likestillingen mellom det store i samfunnet og det lille samfunnet er jo så fantastisk illustrert i det bildet. Det var mine tanker. Og så kan det gå til at her er det 100 andre tanker akkurat om det bildet her. Og så bare vrir jeg meg litt rundt, og så tenker jeg at ha, det har akkurat vært valgkamp. Det bildet fra Pink Floyd. Det illustrerer noe av det uttrykket som jeg har opplevd under valgkampen. Det dyttes inn på den ene siden, det dyttes inn på den andre siden. Hva er det vi hører? Hva er det? Skal vi høre på disse debattene? Jeg blir helt gæren av å høre på det. Jeg kjente meg igjen med en gang. Og så ser jeg over på et selfie-bilde av et ansikt der borte. Typisk motiv med selfie, hvertfall meg. Jeg klarer aldri å få med hele fjeset inn på selfie. Aldri. Men se på det uttrykket. Lurer på om jeg treffer ansiktet mitt nå. Ser jeg inn i linsa? Ikke minst, hva er det som skjuler seg bak det ansiktet? Og så kan man gå og undres fra bilde til bilde. Og da har jo de som har gjort denne kunsten her gjort noe fantastisk. De har skapt et uttrykk som vi kan begynne å jobbe med inn i hjulet vårt. Det er det som er hele greia. Nå plukker jeg bare tre fantastiske motiver av veldig mange, men det sier noe om hvor viktig det er å gå rundt og stoppe opp og se og begynne å assosiere det. Ingen som setter noe krav til at du skal bare vite at det bildet der, det er sånn og sånn. Nei, det er ikke sånn og sånn. Det er opp til meg å vurdere hva det bildet er. Og vi får alltid noe vakkert ut av det. Men det var mange ord. Men det bare sier noe om min personlige greie i forhold til å se på bilder. Det er helt utrolig kaldt. Så vil jeg erklære utstillingen av en av de. Jeg er kjempestolt at vi har så mange flotte kunstnere som velger å sette seg sammen med ulik stadie, og så danner da en utstilling som det her. Ja, det er helt utrolig. Gratulerer med dagen igjen, og herved erklærer jeg utstillingen for åpnet.